Sesongen er ferdig, og jeg er på vei til flyplassen. På vei til å ta flyet hjem til Trondheim og til Rosenborg. Jeg gleder meg sinnssykt til å komme tilbake til hjembyen min og spille med de lagkammeratene som jeg egentlig skulle ha spilt med sesongen her. Jeg gleder meg til å gjøre det beast i Rosenborg. Så her ser vi at jeg tar veien tilbake igjen, og jeg får vurderinger for målene mine i sesongen, og jeg synes det var litt rart at jeg ikke fikk til den øverste høyre, for at minimum 4 målsetninger for laget, og jeg hadde jo klart 4, så jeg vet ikke hvorfor jeg ikke klarte det, men ellers så gjorde vi det veldig bra. Vi skår 37 mål for Lens, og her ser vi selvfølgelig skriveriene om at Marver kommer tilbake til Rosenborg, og rett og slett jeg tror det er mange lag som kommer til å frykte Marver i tippeligaen. Og her ser vi målsetningene for sesongen vår i Rosenborg. Jeg ser at dette kommer til å bli sinnssykt vanskelig. Jeg skal ha en kamprangering på 8,4, og jeg skulle ha en uttelling på mål som også var ganske høy, så jeg tror vi skal slite veldig mye. Men Rosenborg signerer en ny keeper, Max Gryn, eller hvordan du uttaler den U-en med to prikker over, for 1,2 millioner, så det er faktisk en ganske dyr signering fra Greutefürt fra Tyskland. Men jeg har i hvert fall en del treningskamper, så denne episoden så blir det 3 kamper. Det blir 3 kamper, de 3 treningskampene, og jeg kjente bare å vise målene, sånn at vi blir fort ferdig med treningskampene. Jeg er ganske sikker på at dere ikke er interessert i å se så veldig mye på det, men allerede etter 2 minutter spiller Marver gjennom Elionussi, som setter ballen i mål, og vi får en assist allerede etter 3 minutter spilt. Så vi får en fin start. Jeg husker ikke helt hva laget vi spiller mot dette, men i hvert fall 8 minutter så banker Marver ballen inn i mål etter en Berbaspinn, og han skårer sitt første mål for Rosenborg, og han har fått en flying start på karrieren sin. Riktig nok ikke det beste laget vi spiller mot, men 20 minutter spilt, Marvei tar ned ballen her, banker ballen inn, og han skårer sitt andre mål etter 21 minutter, så han har 2 mål og 1 assist etter 21 minutter spilt. Helt sinnssykt, men her kommer det en ny passning, og han demper ballen ned på kassa til Elunussi, som setter ballen i mål for et samarbeid mellom Marvei og Tariq Elunussi, og da står det 4-0. Han har 2 assist, 2 mål. En corner her, som blir lagt inn mot Marver. Hedder ballen, og i mål. Hattrick etter 39 minutter spilt. Hvordan i all verden skal denne sesongen her gå? Han tar og bukker til Dorskal for et nydelig cornerinnlegg. Og her så blir Marver nok en gang spilt gjennom. Han ser Sweaten spille ballen til Dorskal, som setter ballen i mål. Og han gjør opp for den nydelige corneren som han fikk. Jeg vet ikke hva dere synes, men jeg fikk nummer 16 i Rosenborg. Jeg har opprinnelig satt spilleren min til nummer 9, og jeg tror ingen spillere i Rosenborg har nummer 9, men jeg har egentlig litt lyst til å få det nummeret. Uansett, kampen er inne, og vi får en kamprangering på 9,7. En utrolig bra start på karrieren vår her i Rosenborg. Og jeg tror neste treningskamp starter veldig fort. Og om jeg ikke tar feil, så er den kampen mot Corinthians, det stemmer. Og det er jo faktisk laget til blant annet Alejandro Pato. Heter han egentlig Alejandro Pato? Ja, samme, han heter Alejandro Pato. Mulig er totalt ødelig av noen annen der, men det er mot Corinthians. Og det skjer ikke så veldig mye i første gangen, så vi går til pause med 0-0. Skjer en mulighet her, men det var ikke så alt for stor egentlig. Vi ser noen andre treningskamper til noen av trippeliga-lagene, men ikke så alt for stort. Uansett, 57 minutter spilt, og Marver går på løp. Elionussi spiller gjennom Marver, et nydelig samarbeid, dem to imellom. Og Marver banker ballen, stang inn, og skårer sitt 50. mål i karrieren. Rett og slett, Marver skårer mål mot Corinthians, en ganske mye bedre motstander enn Rosemarie. Så da vinner vi denne kampen her til slutt 1-0. Og de her to treningskampene vi foreløpig har spilt lover utrolig bra. Jeg tror vi kommer til å gjøre det sinnssykt bra i tippeligaen. Får en kamprangering på 6,9, som ikke er sånn alt for bra, men det er helt ok. Og vi har den siste treningskampen, som er mot et meksikansk lag.
Jeg tror de het for Toluca. Jeg er litt usikker hva de egentlig het, men ikke et sånn altfor kjent lag. Men de tar uansett ledelsen med Baez etter 22 minutter spilt. Litt tafatt forsvarsspill. Men her, Jonas Svensson spiller gjennom Marver. Marver banken. Enkelt og greit i mål etter 25 minutter spilt. Og jeg lurer på hvordan denne sesongen i tippeligaen skal bli. Forhåpentligvis så blir det masse mål, sånn som i treningskampene her. Det lover utrolig bra i hvert fall. Her så er de på nytt angrep, og de faktisk klarer å score der. Jeg synes det er dårlig forsvarsspill og keeperspill. Selvfølgelig nearpost er jo OP på FIFA 13, men likevel, jeg synes de skal dekke stolpen sin mer. Men her skårer de igjen etter 41 minutter spilt, og de tar ledelsen 3-1. Og jeg synes forsvarsspillet var veldig dårlig i kampen her. Men vi får til å angripe i hvert fall. Her blir ballen spilt inn til Mix. Og Mix hedde ballen nydelig mål av Marvel Tryne der. Litt artig situasjon. Men da er stillingen 3-2 hvis jeg ikke tar feil. Og over i andre omgang så er det spilt 75 minutter spilt når de angriper nok en gang. Og da setter de ballen i mål. Og jeg var sinnssykt irritert over forsvarsspillet som var så sinnssykt dårlig. Men 81 minutter spilt og de angriper nok en gang. Nava sett ballen i mål, og 3-5, 2-5 ble det til slutt. Og jeg er veldig fornøyd med de to første treningskampene, mindre fornøyd med den siste, men jeg synes det lover bra til sesongen startet, og jeg ser veldig frem til tippeliga start. Selv om vi taper en kamp mot Toluca, ikke det aller sterkeste laget, men vi får en kamprangering på 6,7. Og jeg gleder meg til å sette i gang med sesongen og håper dere gjør også. Men det er for slutten på episoden her. Legg ned like hvis du likte den. Abonner for å bli en del av Mario FC. Så snakkes vi senere. En fin dag videre. Ha det bra.